Da skal vi ta for oss litt rå fisk og skalldyr. Dette her er jo en trend som har kommet for å bli i hele verden. Spesielt da med tanke på sushi og slike ting som det her. Vi skal vise litt grann hva man kan gjøre. Vi har kamskjell som vi kan begynne med. Ferske norske kamskjell. Som vi renser. Inne i kamskjell så har man jo alt, der ligger jo muskelen som vi skal bruke, og så ligger jo alle innvollene rundt, de skal vi ikke ha med. Det er veldig enkelt å rense. Bruker bare fingrene, og så detter det automatisk fra hverandre. Så enkelt er det å rense kamskjell. Alltid greit å skylle de litt grann før man skal gjøre noe med de, for det ligger litt rester fra innvollen og det som er inne i kamskjellet. Da har vi to fine kamskjell her. Kamskjell er veldig godt å spise rått. Forskjellige typer vi har av råe ting som kan lages, det er jo for eksempel som vi skal vise på kamskjell nå, det er kamskjell ceviche. Ceviche, det er en betegnelse på at vi har på olivenolje og sitron. Og når man har på sitron, så får man en reaksjon som heter denaturering. Det vil da si at proteinene brytes ned, og de fungerer nesten sånn at de koker det som de er på, sånn som kamskjellet nå vil få en sånn kokt hinne på grunn av syra. Syra som bryter ned proteinene. Denne typen retten, altså en ceviche, kan brukes på alle typer fisk egentlig. Både kamskjell, kveite og laks som vi skal vise her. Det fungerer fint på alle sammen. Da har man kamskjell, så har man på salt, pepper, pass på å ikke bruke for mye, olivenolje, og til slutt sitronsaft, ferdig presset. Presset selv, så klart. Sånn, det var kamskjell ceviche. Så kan vi vise noe som går litt mer opp på sushien, det er sashimi. Sashimi er rett og slett bare rå fisk i tynne skiver. Det kommer litt an på hvordan type fisk man har i forhold til hvor tjukke skivene skal være. Kveite, det er ikke en veldig feit fisk, så da kan vi godt ha litt tykke skiver. Og da er det alltid enklest når man lager dette her med å føre kniven mot venstre og ikke mot høyre. Det er alltid lettest når man skal skjære fisk eller kjøtt i tynne skiver. I alle fall hvis det er litt bløtt i konsistens, slik som det er her. Det her er da rett og slett sashimi av kveite. Det kan spises helt rå, sånn som det her. Eller man kan spise det med sushi-tilbehør som sojasaus, wasabi og syltet ingefær. For eksempel. En siste ting vi kan gjøre, det er å vise en tartar. En enkel tartar, kun med rå fisk. Da tar vi rett og slett og kutter laksen i tynne, små, ja, eller tynne små terninger generelt. Først i tynne skiver, og så kutter man dette her da i strimler, og så kutter man dette her videre til små terninger.
Det alltid greit å ha en liten blandebolle når man skal lage tartar, for man gjerne liker å smaksette tartaren før man legger det på tallerken. Når det da gjort, så tar vi laksen over I en bollebeholder, det man har til å blande I. Så kan den smakes til. Da gjør vi det veldig enkelt. Da tar vi det helt klassisk med salt, pepper og olivenolje. Hadde man brukt sitronsaft for eksempel her, så hadde jo den denatureringsprosessen begynt. Som gjør at tartaren koker I sitronjuicen, noe som gjør at da blir det ikke sånn rå som vi ønsker å ha den. Her kan man gjerne servere med litt rødløksringer, gressløk og rømme. Så her har Stig også kuttet litt sashimi av laks, for å vise at det også funker veldig bra. Lager det til en liten rose.